Da beveger vi oss litt sørover Europa til pastaens hjemland, Italia. Nå skal vi vise litt pasta. Vi har laget en pastadeig her. Pastadeig er jo veldig enkelt å lage. Nå har vi jobbet en del med deigen for å få den smidig og fin. Det er viktig når man skal lage pasta, at den er fin og smidig. Hvis ikke så har den tendens til å rakne når man kjeler den ut, siden den skal være så tynn. Nå har vi fått en fin tykkelse på pastaen. Det er sånn, hvis jeg ser gjennom et lys, så er det sånn at jeg nesten kan se gjennom den. Da er den fin i konsistens. Ta vekk den. Da er det viktig at vi har litt grann mel under her hvis deigen er litt våt. Nå er vår deig egentlig ganske fin, så vi trenger ikke ha så veldig mye. Da får vi ikke alt melet som ligger på toppen. Da tenkte vi først at vi skal vise en ravioli. Ravioli er jo på godt norsk en fylt pastapute. Så da tar vi litt laksetartar som vi har lagd. Så fukter man det forsiktig. Her er det faktisk veldig greit å bruke fingertuppene til å fukte, for en pensel den drar ofte med seg alt for mye, slik at det kan bli for vått. Så bretter vi pastadeig over fyllet. Og så prøver vi å bli kvitt all luften som ligger inni, for det skal være helt lufttett. Så tar vi en utstikker. Der har vi en ravioli. Så bruker man da fingertuppene og presser kantene mot hverandre slik at han skal bli luftet. Og hvis det da enten ligger luft eller litt små biter av laks igjen her, får vi pressa det ut av raviolien. Sånn. Ser man? Her har man en fin ravioli. Det man kan gjøre i etterkant her nå, etter at vi har pressa den, så kan vi ta og finjustere den med å stikke den ut litt til, så den blir helt rund. Men det er flisespikkeri. I Italia så skal den være litt rustikk og se hjemmelagd ut, så det er det vi liker. Det var altså ravioli. Så kan vi vise en tortellini. Det er også en fylt pastavariant. Nå bruker vi laksen her også, bare for å vise at det kan brukes det samme i forskjellige typer. Da har vi stikket ut en pastaplatering. Så tar vi forsiktig og smører kantene litt med eggehvite. Man kan bruke vann nå når man pensler eller smører pasta, men egg er mye bedre. Så bretter man dette her over så man får en halvsirkel, og da må man presse godt og få all lufta ut av pastaen. Så når man har gjort det, så presser man de to kantene mot hverandre. Fester de med litt eggehvite. Sånn. Så har man en tortellini. Det er gøyt håndarbeid å drive på med pasta. Det siste vi skal vise, det er tagliatelle, eller brede spagetti bånd, kan man også kalle det. Da er det viktig at vi ikke har en for våt pastadeig. Da må den være litt grann tørr, for der skal vi kutte den for hånd. Det enkleste måten å gjøre det på, det er å først så kutter vi en bit med pasta, så ruller vi den opp, og så kutter vi den i strimler.
Da kutter vi først av endene, slik at vi ikke får noen stygge kanter på båndene. Sånn, da har vi en fin rull her, og da kan de kuttes i strimler. Og da får vi tagliatelle. Det man da kan gjøre, da kan man servere disse her med en gang, koke de. Dette gjelder all fersk pasta. De er gjennomkokt når det er den tykkelsen her på cirka 2 minutter, så er de ferdig. Det man kan gjøre hvis man ønsker å lage mye pasta og tørke det selv, så kan man rett og slett gjøre sånn som vi gjør her nå. Legge det ved siden av hverandre. Henge det opp på en, over en stang eller en snor i et tørt rom, for eksempel på tørrvarelageret. Dryss over litt mel, og så la det tørke slik som dette her til det er tørt. Så enkelt er det faktisk å tørke og lage egen pasta.